Nå er det tid for racerkjøring! Da ruller vi! Hei og hå, racerfans! Spenn dere fast og gjør dere klar for dagens tipp-tippet-i-toppe, racerbilløp! Det er tre runder rundt i byen, og her kommer sjåførene! På vegne av Racervik og alle de flotte folkene her som elsker pølser og racerbiler, er jeg, den ærverdige borgermester McBiggle, stolt av å si... Klampen i bang! Løpet er i gang, og for et start! Sjekk ut Langbein da, han leder! Det ser ut som han har tre hastigheter! Fort, fort og fort! Jeg elsker Langbein-teamen! Wow! Jeg tror jeg har en liten defekt! Hva er det som skjer? Langbein-teamen! Hva er det? Langbein! Hva har du i Langbein-teamen? Skjenke, pepperoni og en haug med andre greier! Hva skjer? Det er sprøtt! Det er som om racerbilene våre kjører på Langbeinsen! Men hvordan kan det ha skjedd? Jeg fikk ikke Langbeinsen! Og nå kommer jeg til å vende! Vær opp og ned og opp! Det virker som om Mikke og gjengen har funnet på noen nye triks! Og det skal jeg si dere! Jeg elsker det!